Empty.
Halleluja. Vi bare takker deg, Fader. Vi priser deg, Fader, for en ny dag, for en ny anledning til å laste ned ifra ditt hjerte. Vi bare takker deg for ører som hører, øyne som ser, og et hjerte som forstår. Vi bare takker deg, Fader, for ditt vidunderlige manifesterte nærvær. Du er vår himmelske Fader, og du etterjager oss med din vidunderlige godhet. Jeg bare kjenner at i dag så vil Herren minne deg på at det er dører som er åpne for deg. Og det er akkurat som jeg opplever at Herren vil minne deg på at se opp, som Jesus sier i forhold til markene som er hvite til høst. Så sier han til deg, se opp, fordi du har noen som du virkelig har stått i tro for. Jeg så to barn for en, om det var et ektepar, om det var en av dere, men som virkelig strider for to barn. Jeg så det var noen som virkelig har gått i bønn og faste for en sønn, for en datter. Og jeg bare så at døren er åpne. Døren er åpne. Så Herren sier, se opp, for høsten er nå. Marken er allerede hvite. Du vet, det var noen som sa, ja, men det er jo... Dere sier at det er det og det må skje. Det er 4 måneder til høst. Men det var som at Herren sier, nå er dagen. Nå er tiden. Så du skal ikke vente på at det og det skal måtte skje først i det naturlige for at bønnesvaret skal komme. Men Herren sier, se opp. Høsten er nå. Gjennombruddet er nå. Du har gått inn i forbløffelsens år. Som lyn ifra klar himmel, så vil jeg åpne dører. Som lyn ifra klar himmel, så vil jeg forbause deg med de gjennombrudd som du står i. Så jeg bare løser deg ut i Jesu navn. Og du bare kjenner en forventning. Du kjenner bare som i går. Hørte det profetiske ord om dører som åpnes. Og skal noe åpnes, så er det noen som må banke på. Og du bare kjenner i ditt DNA at du har en ny forventning. Du har en ny forventning for at Herren, han har gitt deg den positive forsikringen. Jeg vil forbause deg og forbløffe deg. Dette er dagen, dette er tiden. Amen. Og hele folket bare sier amen. Så ta imot det ordet. Jeg fikk et ord her ifra andre Mosebok kapittel 33 som jeg tror også går litt i på en måte denne sammenhengen av dører som åpnes. At vi er i et forbløffelsesår. Og du kan godt slå opp sammen med meg og lese det sammen med meg. Fordi det står her i kapittel 33 fra vers 12. Kapittel 33, vers 12. Da sa Moses til Herren, se, du sier til meg, før dette folket opp. Men du har ikke latt meg få vite hvem du vil sende med meg. Likevel har du sagt, jeg kjenner deg ved navn. Og du har funnet nåde for mine øyne. Du kjenner at det er liksom en sånn spenning her. Det er ikke alt som er gjort, og det minner meg om også det som Herren sier til Josva. Hvor han gir noen instrukser før de krysser over. Og det var jo noe av det som vi kjente Herren talte til oss i fjor, her på den apostoliske profetiske sammenkomsten, hvor det var å gå videre og krysse over. Og da står det det at litt sånn fritt talt ut ifra kapittel 3, vers 5, at kom ikke nær den, altså paktsarken, kom ikke nær den, så du kan vite hvilken vei du skal gå, for du har ikke gått den veien før. Altså, du har ikke gått den veien før, det er derfor du vet at det er Guds vei. Er ikke det liksom litt sånn spennende, dere? At det liksom er sånn at du ikke helt, det virker ikke som du har helt kontroll lenger.
Men du trenger å stole på Herren, og da går vi tilbake til andre Mosebok her, 33, så står det, derfor, i vers 13, derfor ber jeg nå, om jeg har funnet nåde for dine øyne, at du lærer meg din vei, så jeg kan kjenne den, og for at jeg kan finne nåde for dine øyne, tenk på at dette folket er ditt folk. Han sa, mitt åsyn skal gå med deg, og jeg skal føre deg til hvile. Jeg skal føre deg til hvile. Og jeg tror at i denne sesongen av at du går en vei du ikke har gått før, at du går gjennom disse dørene som åpnes, så er det ikke sånn at du vet alt, men du kommer inn i en overnaturlig hvile. En hvile, fordi du har den forsikringen at det er Herren som vil plutselig, som lyn ifra klar himmel, så vil han forbause deg, fordi du har gått inn i denne forbløffelsesår, hvor også det du har bedt om, det du har stått i tro om det var disse to barn, om det var den datter, den sønn, kanskje du har tro for en livsledsager, en partner som skal stå med deg, fordi du er single, og du kjenner at det har vært en langvarig venting, et tre som ikke har kommet ut, men nå er det en ny tid. Det kan være at du står i en husgruppe, står i en menighet, og dere har stått i bønn, stått i tro, og så mange av dere har fått ord allerede, hvor jeg ser en sånn virkelig oppmuntring for at det skal være et gjennombrudd, tjeneste. Det kan være på det profane området. Men Herren sier også, se opp, for høsten er moden. Selv om du sier at det er 4 måneder igjen, så er det nå. Det er nå. Så jeg tror vi skal bare reise oss opp og si det. Det er nå! Det er nå for meg! Det er nå! Det er ikke om 4 måneder. Det er nå! Jeg bare erklærer momentumet nå. Nå åpnes det opp for meg. Nå kommer gjennombruddene for meg. Det er nå! Det er ikke for at det og det skal skje det naturlig, men jeg ser opp. I Jesu navn. I Jesu navn. Bare la oss bare be litt grann i ånden. Ora pagasangala mandei. Repegesente. Lobra kasakadisi di eseneye. O prakasidi esunaya. Mingiore, pesare, le kende. Ruscia carde sente berakaya. Ora pagasse kendeye se le bedeye. Oh, jeg bare takker deg, Fader. Jeg priser deg for at du, Herre, har latt meg få se opp, Herre. Forbi omstendighetene. Forbi, Herre, det og det som jeg trodde måtte til for at det skulle skje en innhøstning. Men jeg erklærer en momentum. Jeg erklærer nå. Nå er tiden. Nå er høsten. Nå åpner det opp for meg. Nå kommer det igjennom. Og vi bare takker deg. Vi priser deg. Vi velsigner deg. Og vi bare taler det ut i Jesu navn. I våre liv. Og vi bare omvender oss ifra en resignasjon. Vi omvender oss ifra det å forsøke å sikre oss for at ikke vi skal oppleve en ny skuffelse i neste sesong. Men vi begynner å gå den veien som ikke vi har gått før. Og på den måten så vet vi at vi går din vei. I Jesu Kristi navn. Bare kom igjen, og så får vi litt sånn profetisk lovsang her. Og så bare kobler deg med det. I Jesu Kristi navn. Halleluja, papa, barokko, koko, sokola, mandei. Oh, rabagasse kedei, heliando, shakaine, oh, prakasa karde besente. Dea no, hipakasante, dea no, shakini eseneye, vi ser opp, der hvor vi sa,
det og det må skje, så sier du, nå åpnes det opp. Nå åpnes det opp. Nå, i Jesu navn. Shakaine Belasandros. Det er nå. Det er nå. Halleluja. Shukurna Masaya. Halleluja, papra sacca la mano per sempre. I la masora. Li para masandro. Halleluja. Mitt åsyn ska gå med dig och jag ska föra dig till vila. Mitt åsyn ska gå med dig och jag ska föra dig till vila. Å hvile, det er å slå seg ned, å bli trøstet eller beroliget, å være trygg, å være stille. Og vi bare erklærer det over deg. Du som kjenner en rastløshet, du som kjenner en hyperventilering, så bare erklærer vi Guds fred over deg. At du skal bo i fred. Og det er det som Herren sier til deg akkurat nå, fordi det var det samme som Herren sier, hvor det står at arken ble stående på Ararat-fjellene. Og det hebraiske ordet, noach, det er verbet som beskriver hvordan Gud hviler over Messias, eller over Israels 70 eldste. Og du vet, det var de 70 som, den ånd som hvilte over Moses, den falt over de 70, så de profeterte i leiren. Så vi ser at det er knyttet med den profetiske ånd. Og det navnet Noah, det den som gir hvile eller trøster, det er også avledet av dette ordet. Så Guds åsyn gir hans folk hvile. Det vil si hans nærvær, det lindrer, det trøster, det beroliger, og det får oss til å være stille. Og i denne sesongen som du skal gå inn på den veien du ikke har gått før, så trenger du den nåde at hans åsyn skal hvile over deg. Så du bare kjenner denne hvilen, du kjenner denne roen, du kjenner det at du er trygg. Å, kjære Fader, du kjenner det at du står fast. Og derfor så er du den som også i den sesongen kan se opp og se at høsten er nå. Det er nå. Det er nå. Halleluja, Fader, jeg bare takker deg. Jeg priser deg. Jeg bare tar autoritet over uro, hyperventilering, stress, angst, frykt. Vi bare takker deg for din fullkomne kjærlighet. Den driver frykten bort. Og vi bare takker deg, Fader, at du åpner dører. Du åpner dører. Og vi bare takker deg, Fader, for at det er nå. Det er nå. Det er ikke i morgen. Det er ikke når du kommer tilbake. Men, Fader, som du sa til Paulus, så hadde gitt han den fulle oppvisning, den vissheten om at du som begynte en god gjerning, du skulle fullføre den. Så bare erklærer vi den fullførersalvelsen over deg. Vi erklærer den fullførersalvelsen over deg. Halleluja.
Og vi bare rister av oss stresset, vi rister av oss dårlige erfaringer. Vi bare erklærer Guds fred over din sjel. Han skal lindre deg, han skal trøste deg, han skal berolige deg, og han skal få deg til å være stille. Og der så vil han ta av den ånd som var over Moses, den ånd som var over Messias, den ånd, og gi oss rådsånd, kunnskapsånd, visdomsånd, åpenbaringens ånd. Majora karia sondolies, så du kan gå gjennom de dører midt i stormen, gå gjennom de dører midt når omstendighetene raser. Og vi bare takker deg, Fader, vi priser deg, Gud. Oh, rapaka salamande, rupa garabo, shagarana, Og Moses han sa, jeg ber deg, vis meg din herlighet. Vis meg din herlighet. Og du vet, Moses sin nidkjære bønn om å se Guds herlighet, det er et av de mest intime møtene som vi kjenner mellom et menneske og Gud. Hans bønn, det gjaldt ikke å få se et utslag av hans kraft eller varmen i hans nærvær, men han lengtet etter noe mer. Han ville ha en intim kunnskap om Gud. En intim kunnskap om Gud selv. Og det var derfor Gud gjemte Moses i klippekløften. Og han åpenbarte sin herlighet. Så Moses ikke bare ble bestrålet av lyset fra den guddommelige ettergløden, men han ble omsluttet av fylden. Fylden av ham selv. Hans karakter. Ho, ho. Shiridiel, lebere sentolie. Shurabaka santo, Fader. Og Fader, takk at du, Herre, du omslutter oss, Herre. Vi bare ikke bare blir bestrålet av lyset fra den guddommelige ettergløden, men vi blir omsluttet av fylden av deg selv og din karakter, Fader, så vi kan gå inn gjennom de dører, så vi kan gå de veier vi ikke kjenner. Og vi bare kjenner det, Fader, at det går igjennom, det går igjennom, det går igjennom, det går igjennom. Å, shagadei, shukaramaso, å Gud, lisakramando, shagadei, Sidiesonaya. Vi vil ha deg, Gud. Den eneste realiteten som noensinne vil vekke en varig følelse av undring og gi en varig velsignelse. Og Fader, vi vil ha deg, Gud. Du er vår velsignelse. Du er den evige, varige velsignelsen. En varig undring av din storhet, din vidunderlighet. Maggiore, peggio, chora,
Mbalakiria barasentores. Girire la marabora bakeso. Ira la bore sentore che. O la maggiore presente ia lo preti. Oli, oli, oli. Era bacca. Shikiridie. Mera santuririe sulanai. Så vi bare erklærer din fred, din shalom. Din shalom, din shalom. Og din tilstedeværelse. Din fylde. Pachora kasindi, minzora plasantolis. La pachora sindie. Til og med smerter bare smelter bort. Muskulære. Bare smelter bort muskulære smerter, leddplager, migrene. Du bare kjenner at det smelter bort ifra deg. Det smelter bort ifra deg. Det bare smelter bort ifra deg. Kroniske plager, kroniske plager. Vi bare så hvordan, halleluja, Guds manifesterte nærvær. Det at du kommer inn i stillhet i din sjel. Så bare kjenner du at det er noe som må slippe tak i deg. Noe som har holdt deg i forvaring, i et fengsel. Men Guds vidunderlige nærvær, fylde, rører ved deg akkurat nå. Og vi puster inn. Vi puster inn ditt vidunderlige nærvær. Vi puster inn den fred, den stillhet. For vår sjel som lindrer, trøster, beroliger. Ditt vidunderlige nærvær. Å, vi priser deg, vi priser deg, vi priser deg. Å, la meg sjangie. Lissin ti pridien doloi. Sjakadie. Sjakadie lo no mo. I la massa bre. Madassi diendo, zidiye, zidiye l'amo. E la masora pakaine bella sendres. Vi bare taler fred. Vi taler styrke. Vi taler styrke over deg. Våkenhet over deg. Så du får ta imot det som Herren har for deg i dag. Og vi takker deg for ditt nærvær. Vi priser deg, Fader, at du ikke bare bestråler oss, Herre, med etterglød. Men du, Herre, vi kommer selv. Vår eneste realitet, vår eneste himmelske, du er vår far. Og du vil vekke en varig følelse av undring. Og gi en varig velsignelse. Og vi priser deg, vi priser deg, vi priser deg, vi priser deg. Sjåre bøkka, zindididie, morala masambro lo prito. Giridididie, la masore, plendo, plendo, plendie. Giridie, la mori. Kira l'amore bene per sentire si ridire. Alleluia, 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 alleluia. Oh. Mangiora la mazindia sulla mandere. Giora la bagaria sulla. Mangiora la sento. Sicchidias. Alleluia, alleluia, alleluia. Mangiora presentolis.
Det er godt å være i Guds hus, og det er noen plasser der fremme, og det er noen plasser imellom du som satte deg bak, så det er ikke så at du trenger å sitte på bakerste benk, det er flere her, så kom og sett dere. Og det kan være litt kjekt noen ganger å ikke sitte sammen med de du satt sammen i går. Amen. Du, det er godt. God morgen, alle sammen. Er det ikke godt å komme i Guds hus? Er det ikke herlig å se alle disse fantastiske menneskene? Se på et nytt ansikt og bare se at det er Jesus du ser på. Det er Jesus som bor i oss som tror. Er ikke det fantastisk? Vi skal ha en fantastisk dag i dag. Og vi er så takknemlige for at Tom og Jane har kommet tilbake til oss dette året også. Det er altså, ja, jeg synes det er så fantastisk, og vi gir dem en applaus. Og det jeg synes er så fantastisk med Tom og Jane, det var at de er genuine, de er ekte. Det er sannelig så. Du vet, i fjor så tok vi en tur over på deres 60-års markering av tjenesten. Biskop Bill Hammond, vet du, han feiret 60 år i tjeneste. Og da var det slik at vi kjørte forbi kirken. Jeg hadde med noen også, skulle bare vise. Og vet du hva vi så? Det var en eller to, jeg tror det var dagen før. Jo, da er det Tom som vi ser i innkjøringen med rake og raker, kvist og så videre. Og det var ikke mange arbeidere der, kan jeg si. Og jeg tok selvfølgelig kartet så at han ikke skulle se at jeg var på veien. For ikke hadde jeg tenkt at jeg skulle bruke den dagen å rake foran kirken til Christian International. Så jeg liksom, se og kjøre. Vi stopper ikke her nå, for det betyr arbeid. Så du, ja faktisk, det er, jeg må jo bekjenne det. Det var en sånn unnlatelsessynd, var det. Men altså, det var det jeg så. Eller for å si det sånn, gjennom 6 år her med Jane og Tom, med 5 år, så ser vi hvorledes de forkynner, og alt er så støpt i Guds ord. Altså, det er ufravikelig Guds ord som forkynnes med en åpenbaring. Og så ser vi de betjene mennesker. Altså, de er her som en av oss. Det er jo sånn det skulle være, men det er ikke alltid det er sånn. Å se at enda en, på en måte, time eller to med personlig profeti, som er så viktig, selv for dere som hører fra himmelen selv, er i ordet, så kan det være bare et liten sett som bare forløser tro for neste sesong. Det behøver ikke være de store ordene. Andre kan liksom tenke, ja, det var da ikke, det liksom, det var jo bare liksom, du, men for den personen så var det det ordet som bare forløser neste sesong. Er ikke det fantastisk? Et ord. Og jeg synes det er fantastisk. Det er vidunderlig. Du kommer jo ikke for å få den personen tiden egentlig, du kommer fordi det er en apostolisk profetisk samling, men allikevel så er det sånn at det er godt å være i et profetisk miljø hvor vi aldri forakter det profetiske eller neglisjerer det, for det kan være så at over år så tenker man at ja, kanskje vi skal bruke mer tid til andre ting. Men ett ord fra himmelen kan snu opp og ned på et menneskes liv. Det kan være det som bringer helbredelse. Det kan være det som gjør at du ikke gir opp, men faktisk går videre og opplever å avansere i kongeriket. Så derfor så vil vi holde fast ved den visjonen som vi har blitt gitt her på dette stedet. Det er å bringe det profetiske tilbake til Norge, til nasjonene, hvilket vi har gjort i mange, mange år. Brølende lam, så faktisk så har det, hvis du ser og studerer på en måte historien til Brølende lam, så ser du at midten av 90-tallet,
så var det det vi var i. Faktisk, det kan gå tilbake til 80-tallet. Det er ufravikelig. Ja, til tider så kan vi kanskje bli fristet til at ja, nå er det liksom en ny trend her. Så vi går på trender. Men vi går ikke på trender for å få høste jubel av mennesker og sole oss i en gjeng med mennesker. Vet du hva vi gjør? Vi går med det som Herren har betrodd oss. Og så står vi løpet ut. Uavhengig av om du får tiljubel av mennesker eller ikke, så lenge du kjenner at du er i da linje med Guds kall for ditt liv. Og det gjelder jo alt hva det dere står i også. Så ikke bli på en måte frustrert eller få panikk, men om ikke Herren har sagt noe annet veldig klart til deg, så går du bare videre. Så vi har gjort det siden midten av 80-tallet, så har vi gjort det faktisk. Og noen lurte litt på historien til dette stedet her. Jeg kan jo si det at i 1991 så kjøpte jeg dette stedet her, og alle trodde jeg var gal, fordi at dessverre så har jeg ikke snekkerhender. Det har jeg ikke. Og så dessverre så har jeg ikke blitt lært til akkurat det med drill og skruetrekker og alt det der. Og jeg er ikke veldig glad i det. Men så alle trodde jeg var gal da, som i 1991 kjøpte dette stedet da. Men det var en visjon som Herren hadde gitt meg, og ikke jeg så rekkevidden av. Det er det å kunne gjøre ting uten at du vet. Så du går en vei du ikke har gått før, men du bare går og på en måte gjør det som Herren sier du skal gjøre. Så jeg kan si at når jeg ser tilbake på alt hva vi har gjort og, i Guds rike, sånn, med slike ting som prosjekter, så tenker jeg at jeg har aldri visst hva jeg egentlig har gjort. Altså, veien var totalt helt ny. Men det har gjort at jeg har fått oppleve eventyr på markedsplassen, som jeg tror veldig få har opplevd. Jeg har sett store, mektige ting hvor jeg har fått nåde til å bli introdusert for ting som ingen andre har sett, og jeg har fått gjort det. Og jeg har sett en overføring på markedsplassen som er langt utover det som er vanlig å se. Og dette stedet her i 1991, så flyttet vi da inn her, og jeg bygget opp noen bedrifter her, både et multimedia dataselskap og et eiendomsselskap. Men hele veien fra den første dag så hadde jeg profetene på besøk. De kom på, som team, og så reiste de ut til menigheter og tjenestegjorde. Og jeg har, du vet, gjennom dette tunet så gikk hovedveien mellom Drammen og Kongsberg i gamle dager. Og da begynte jeg å tenke, fordi at Herren sa til meg en gang, jeg gikk disse stiene, så sier Herren, du skal tråkke opp igjen din gamle stier, sa Herren. Jeg tenkte, ja, det var jo fint, og ikke tenkte jeg at det var en sånn praktisk, historisk sannhet i det. Men så fikk jeg jo høre at hovedveien gikk jo her mellom Drammen og Kongsberg, og så, du vet, like borti her så har du Hans Nilsen Hauges vei, fordi Hans Nilsen Hauge kjenner jo de fleste til. Altså, han var Norges industrielle industriens revolusjonens far, eller noe sånt nå. Jeg sa det ikke helt riktig. Og ikke nok med det, men han så, på slutten av 1700-tallet så etablerte han over 1000 bedrifter i Norge. Vi var 1,3 millioner mennesker. Og du vet, i dag så har du bedrifter for alt mulig, for men den gangen så var det jo mer produksjon, ikke sant? Tenk å etablere over 1000 bedrifter, gjorde han. Men det var ikke bare det han gjorde. Han forkynte evangeliet. Han gikk ifra kommune til kommune. Og den gangen så må du ha pass for å krysse kommunale grenser. Og en løsegjenger, altså det var ikke lov å forkynne evangeliet. Da ble det fengslet. Så han var da så kreativ at han strikket mens han gikk fra sted til sted, så de kunne ikke fengsle ham. Fordi han var jo i arbeid. Og så forkynte han evangeliet, så over 20% av Norges befolkning ble frelst. Det er jo ganske sterkt.
Og utifra hans tjeneste så ble denne nasjonen skolert. 40% gikk ifra å ikke lese til å kunne lese og skrive. 40% av Norges befolkning. Altså for en innflytelse den mannen hadde på Norge. Altså en mann som på et jorde i Østfold ble fylt av Guds ånd. Han ble døpt av Guds ånd på slutten av 1700-tallet. Han forteller om den beskrivelsen. Og det var så at han, etter den opplevelsen, så gikk han rett opp på sitt rom. Han ble der 2 uker, leste i Guds ord. Forresten, på veien opp til rommet, så traff han sin søster som momentant ble født på ny. Og så begynte han sin tjeneste 10 år. Bare 10 år, dere! 10 år så studde han opp og ned på den nasjonen. Han forvandlet den helt. Kan du tenke deg 10 år? Og han var også ut og inn av fengsel i de 10 årene. Og myndighetene tok han ut for at han skulle hjelpe dem til tider. Og så var det inn til fengsel igjen, og så endte dessverre hans liv med tuberkulosedød. Men altså, han og broren og svogeren, de arbeidet mye i dette området. Så det er så at det var noen steder han virkelig fikk mer innflytelse enn andre steder, men han snudde opp og ned på Norge, gjorde han. Og hvis den mannen kan gjøre en bonde ifra Østfold, ja, så kanskje det finnes mer som du kan også gjøre i Guds rike. Men i alle fall så er det mennesker som har kommet til dette stedet og sa, vet du hva, når jeg bodde i Hokksund, sa de, og så jeg, og det var lenge før vi kjøpte denne gården, noen år i alle fall, og da hadde de sett at det var en brann her oppe på Åskammet, og så reiste de, en gruppe ungdommer, kjørte for å se den brannen, og de så den fysisk, inntil de kom hit opp, og de undret seg, for det var jo ingen brann her, men de hadde sett den hele veien opp. Så jeg tror det hviler en velsignelse over dette sted. Altså det var før jeg kjøpte dette sted, tror jeg. Jeg har ikke sjekket sånn helt på det, men det tror jeg det var. Og det andre som har kommet hit, fordi de har hatt i drøm sett denne ilden, og kommet på, før så hadde vi Holy Ghost Revival her på midten av 90-tallet. Og så startet vi da denne Brølende Lam i 2003, hvor da jeg fikk en klar tiltale at du må slutte å vente på profetene ifra både Amerika og Kanada og Sør-Afrika, for jeg vil reise opp et profetisk folk, og da vil jeg bruke deg som et mønster for det jeg vil gjøre. Det var det Herren sa, og det var, for å si det sånn, en utfordring da å starte, for jeg så meg selv som en mann på markedsplassen og hadde sett mye fint der. Men jeg er veldig glad å se noen av dere som jeg vet har stått med i denne, og på en måte fortsatt, selv om dere er selvgående og Gud har helt andre kall for dere, så har dere fortsatt en link til denne tjenesten Brølende Lam. Det hviler en ekstra velsignelse over det, kan jeg si. Vi har sett dessverre de som har vokst opp, og det er så vidunderlig å se gaver komme ut. Men du vet, så er det lett for oss nordmenn, for vi er liksom vikingene som skal sitte på hver vår tue og være konge. Og så anerkjenner man ikke, selv om at jeg har bare en bitte liten del av alt hva det som finnes av åpenbaring og det som Gud gjør i denne nasjonen, så er det noen ting å være linket opp mot noe som har vært med å introdusere og forløse deg i gaver og tjenester. Selv om at du har kommet langt videre. Og jeg har folk som anser meg som sin mentor, som har sterke tjenester i Afrika og andre land, og fungerer mye sterkere enn det jeg gjør, men som altså har det i sitt hjerte at det var gjennom da du tydet drømmene, som jeg ringte deg, og jeg tydet drømmene, og du forløste meg i det. Altså, allikevel så har de altså den nåde til å ikke forakte hva de fikk.
Og det vil jeg bare oppmuntre deg til, at du i denne fasen hvor du går og akselererer inn i nye ting, glem ikke de rundt deg som har vært i velsignelse, som har gitt noe inn i ditt liv av det åndelige. Men ære dem, selv om de kanskje ikke har sett alt det du har sett, så er det noe å verdsette det for at du skal holde deg sunn og faktisk ikke da, som jeg har sett dessverre enkelte som da, på en måte som jeg har gledet meg over, men som aldri da har kommet videre, selv med gaver og kall, fordi at de kuttet av kontakter med den og den og de som hadde vært med og forløst dem inn i en ny sesong. Og der trenger vi Norge, for at denne nasjonen har så mange profetiske og apostoliske gaver og andre typer tjenester. Og jeg undrer meg over at vi fortsatt venter på å få en eller annen kjent predikant fra den og dens område, når vi kunne faktisk vært og endevendt Europa, altså. Jeg skjønner ikke hvorfor det er sånn. Men det er noe av at vi er liksom kongene som liksom skal ha og løfte vårt eget sverd og ha vår egen lille krone, i stedet for at vi, det handler om Guds rike, det handler om å gå fram, det handler om å ha den, hva skal jeg si, erobretrangen, trangen til å innta nye områder, og da står vi side om side, for det er stort nok. Og vi er jo et lite land i sånn sett, men det er en stor, stor kall over den nasjonen. Og når du ser hva den Hans Nielsen Hauge kunne gjøre, hva skulle ikke du kunne gjøre i Guds rike uten at du på en måte kutter relasjonene, men at du faktisk kan se at vi går side om side, for det handler om Guds rike. Amen. Så det var bare litt sånn historie og litt annen ting som kom med. Men i alle fall så er det herlig at du er her i dag og denne helgen. Og som sagt, er det noen av dere som har sett noen gang på profetisk TV? Er det noen av dere? Og du som ikke har fått med deg konferansene fra 2013, med den gangen var det Jane Hammond og Sharon Stone, og så har vi jo flere konferanser opp igjennom, så er det veldig mye der som du kan hente ut som er like aktuelt i dag, fordi at det er Guds ord åpenbart som du trenger. Og det finnes andre ting der også som jeg tror kan være med og velsigne deg, om du ikke har vært innom, og kanskje du var det en gang og ikke er det lenger, så er det faktisk så at det er mye der som du kan hente. Det er en ressurs som ligger der, både Profetisk TV som webkanal, men også vår YouTube-konto har vel over 500 videoer liggende. Og all undervisning til Tom og Jane ligger der. Er ikke det fantastisk? Så det kan du hente ut. Og da vil jeg jo også si det at vi må jo gi en applaus til han dere ikke ser her. Det er jo Jan Einar som er inne på det rommet. For at, altså, Hadde ikke han kjent i sitt hjerte at han vil få dette ut, så hadde det jo ikke blitt sånn. Og jeg kan si vi har med oss serier fra Færøyene, fra Danmark, Sverige, mange fra Sverige. Og vi har folk fra Kenya som følger oss, altså, som jeg så meldinger fra, som da følger oss. Og vi har folk fra Estland og sikkert flere andre nasjoner som ikke jeg nevner. Så at det er mange som gleder seg over den muligheten. Så vi takker Jan Einar, selvfølgelig kamerateamet her, med Vigdis og Daniel. Amen. Og det er også gjennom at det er noen som har sådd inn, som at vi da selvfølgelig har kunnet fortsatt kjøre dette gående. Så vi takker alle våre partnere opp gjennom alle år som sådde inn i noe som ikke de visste hva var, for vi visste ikke veien. Men når Herren taler, så har vi alltid kunnet gjøre alt hva han har sagt, fordi at han har, og du har, vi har sammen vært de som faktisk har det profetiske blikket for å gjøre ting i forkant av at vi ser hva vi egentlig er med om å gjøre. Er ikke det fantastisk? Veldig spennende. Så Gud velsigne deg, og så inviterer vi da Jane, Tom,
Amen. Please come. Amen. Halleluja! Let the wind of God blow. Halleluja. Halleluja. La Guds vind blåse. Well, you know, we so appreciate Brother Per-Ivar and his pioneering. Vi setter sånn pris på det pionerarbeidet til Per Ivar. To build a place for the prophets. For å bygge et sted for profeten. And I believe that this place is a place of refuge. Jeg tror dette et sånt skjulested. I believe it is an oasis. Det en oase. And I believe it is a lighthouse for the prophetic in this land. Og det et fyr for det profetiske I landet. And it doesn't just happen. Somebody has to work to prepare a place like this. Det noen som arbeider for å forberede et sted som dette. And so Brother Per-Ivar was telling me earlier som broder Per-Ivar han fortalte tidligere that he had to bring kilos and kilos of these rocks out here into the stream. At han måtte da hente kilovis på steiner fra 14,800 kilos. 14,800 kilo til denne bekken. And he told me he did it all by himself. Han gjorde det alene. And all I have to say is, if he would have stopped and helped me in Florida, I think somebody would have helped you. But God is not mocked, so. So anyhow, it's beautiful. The stream is beautiful. Give him a hand for all that work. Bekken herlig, så gi en klapp for det. You know, it's such a pleasure to be able to work together with my wife in team ministry. Beautiful, anointed wife. And we now have 7 grandchildren. So we are very, very blessed. It's wonderful to have family in ministry. Amen. So this morning I want to just minister to you in Norwegian. Så nå skal jeg tjenestegjøre dere for det på norsk. All right, so, good morning. Hallo. Ha det bra. Ha det bra, ja. Tusen takk. Tusen takk. Wait. Garanger, Stavanger. Stavanger. Oslofjord. Drammenfjord. Alesund. All right, there's all of my Norwegian. You got it. Det alt jeg kan på norsk. Tusen takk. Yes. We've learned so much Norwegian over all these years. Vi har lært så mye norsk på denne tiden. But we love you. We love being here. Amen. Og vi bare elsker dere og elsker å være her. Well, turn to somebody and say, "You are on divine assignment." Så du tenker at du har en guddommelig avtale. And I believe that divine assignment has everything to do with the gate that God's called you to. En guddommelig oppdrag, det har liksom det med disse portene å gjøre. So we're going to talk a little bit more. 1 Corinthians 16:9 is the scripture that we talked about last night. Det det bibelstedet som vi hadde I går. It says God has opened a great door for you. Gud har åpnet en stor port for deg. For the effectual work of the ministry. Når det gjelder tjenesten. Why did God open that door? Hvorfor åpnet Gud den døren? So that you could be flowing in a powerful ministry. Så du kan flyte I en mektig tjeneste. But then it goes on to say, but there are many adversaries. Så fortsetter å si at det mange motstandere. So when you go through that gate, så når du skal gå gjennom den porten, the enemy has set their guards to try to keep you out. Så har fienden satt voktere der sånn at de ikke skal komme igjennom. So I talked about there being giants at the gate that we have to defeat. Så jeg har snakket om at det noen kjemper der ved portene som vi må kjempe ned. We talked about a lot of places in our bodies and in our lives that we could call gates. Ja, vi snakket om det at det en del I livet vårt og kroppen vår at det noen porter. The eye gate, the ear gate. Det øyeporten og øreporten. The gate of your heart. Når det gjelder hjertet ditt. The gate of your conscience. Når det gjelder samvittigheten din. Did you know that your character is a gate? Visste du at din karakter en port? Your character, you might be defined as the principles that you live by.
Det kan de prinsippene som du lever ved. The approaches and the very essence of who you are is found in your character. Den essensen av hvem du er, det står i din karakter. If you have bad character, it'll open the gate to bad things. Hvis du da har en dårlig karakter, så vil det åpne opp. If you have integrity, it'll open the gate of heaven for you. Hvis du har integritet, så vil det åpne himmelens porter for deg. The attitudes that you have are a gate. Holdningene du har, det en port. I'll say an attitude is an emotional opinion that becomes a conduit for your behavior. Så den følelsen så blir en sånn som leder inn i gjennom denne porten. Sometimes we form emotional opinions because of what we've walked through. Noen ganger så får vi sånn følelser som gjennom ting vi har opplevd. I like to say this, in everything that happens in your life, alt som skjer i livet ditt, you're going to learn a lesson. Så lærer du en lekse. But the question is, are you going to learn the right lesson or the wrong lesson? Spørsmålet om du lærer den riktige eller den gale leksen. Some people, when they get hurt, they learn the lesson, I'll never trust anybody again. Noen som blir såret, sier det at nei, vil aldri stole på noen igjen. But that's the wrong lesson. Men det den gale leksen å lære. God wants to teach us a lesson in that hurt. Gud ønsker å lære oss igjennom det at du har blitt såret. In order to get free, you have to forgive. For at du skal bli fri, så må du tilgi. In order to be healed, you have to let go of your pain. For at du skal bli helet, så må du gi slipp på smerten. You have to allow God to heal your broken heart. Du må la Gud helbrede ditt sårede hjerte. So some people walk around with a bad attitude. Så noen vandrer rundt med en dårlig holdning. And that begins to open a gate where the hell wants to enter into your life. Så åpner det opp sånn at helvete kan komme inn i deg. And other people walk around with a whole different kind of attitude. Men det andre mennesker som går rundt med en helt annen holdning. And God causes their life to always be elevated. Men da får Gud livet deres til å bli opphøyd. Because the joy of the Lord is their strength. For gleden i Herren deres styrke. I loved what Per Ivar shared this morning. Jeg elsker det som Per Ivar delte i dag. He was speaking into the glory of God and the heart of God for us. Han snakket om Guds hjerte for oss. That God wants to bring rest to you and peace to you. At han vil bringe dere hvile. Scripture says that God wants to be the glory and the lifter of our head. Han ønsker å være vår ære og den som løfter vårt hode. We can have our knees be feeble and our hands hang down and our head hang down. Vi kan liksom la knærne bare liksom bøye seg, være framoverbøyd og være sånn sliten og være bøyd nedbøyd med hodet. But it's hard to make progress like that. Det vanskelig å ha framgang når man har en sånn holdning. And so the Lord comes like a father with a little child that's been hurt or disappointed. Så da kommer Gud til oss med en far som kommer til et lite barn som såret og lei seg. And he puts his hand on her chin. Så han løfter liksom, han putter fingeren under haken og looks us in the eye. Og så ser oss inn i øynene. Says, son, daughter, it's going to be okay. Sønn, datter, det kommer til å gå bra. And then he releases his blessing to us. Og så forløser han sin velsignelse over oss. So can you just try that right now? Just lift your head up to your father. Kan du bare løfte nå hodet opp mot din far? And listen, what you have to do, you have to put a smile on your face. Han skal putte et smil på munnen din. You know, in church, we can put a smile on our face. Did you know that? Visste du at du kan smile i kirken? Okay, let's try it. La oss prøve det. You can lift your hands if you want. Du kan løfte hodet om du vil. But lift your head for sure. Men i hvert fall løft hodet i hvert fall. Father, we just breathe in of your Holy Spirit right now. Far, vi bare puster inn den hellige ånd. Peace that flows like a river. Fred som flyter som en elv. Love that comes in like a flood. Kjærlighet som kommer som en elv. And strength that's released like a rushing stream. Og styrke som blir bare forløst som en sterk strøm. We right now just float in the Holy Ghost. Så bare flyter vi i den hellige ånd. We are elevated in your presence. Vi bare blir opphøyd i ditt nærvær. You are the glory and you are the lifter of my head. Du vår herlighet og den som løfter mitt hode.
to speak to your father right now. I love you, Daddy. I love you, Father. I bless you, Father. I receive your love, Father. I'm strengthened in your presence. I feel your embrace. I feel your strength in me. I am surrounded by your love. I feel the rest and the peace that you want to give in your presence. In your presence there is liberty and freedom. I ditt nærvær så det full frihet. Freedom from every burden. Frihet fra hver byrde. From every heaviness. Fra hver tyngde. Every fear. Hver frykt. Every concern. Hver bekymring. Take a deep breath. Ta en dypt åndedrag. Put that smile on a little better. Føles a little better. Bedre. Come on, you might even laugh a little bit. Kanskje kan le litt til og med. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Takk, Herre. We receive from you. Mitt mot har fra deg. Give the Lord a hand clap of praise. Klapp for Herren. Hallelujah. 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 And so listen, God wants us to be victorious in this life. Gud ønsker at vi skal være seiersfulle i dette livet. But there's always a battle. Men det alltid en kamp. And the battle is always at these gates. Og kampen alltid ved disse portene. The gate of our character. Det porten ved karakteren vår. The gate of our attitude. Når det gjelder våre holdninger. The gate of our mind. Det porten når det gjelder sinnet vårt. The gate of our habits. Når det gjelder våre vaner. And we're either opening up for the King of Glory to come in. Og vi åpner opp for herlighetens konge skal komme inn. Or we're opening up some gates that we don't want opened in our life. Eller så åpner opp noen som egentlig ikke vi ønsker skal være åpne i livet vårt. I want you to look at Isaiah 28 with me. Jesaja 28. I've read this scripture here before, but it's so important. Jeg har lest det før også, men det så viktig. It says that the battle is always at the gate. Står at da den kampen alltid ved porten. It says in chapter 28 and verse 5. Det 28 og vers 5. In that day, the Lord of hosts will be for a crown of glory and a diadem of beauty to the remnant of his people, for a spirit of justice to him who sits in judgment, and for strength to those who turn back the battle at the gate. På den dagen skal herskarenes herre være som en herlig krone og en skjønn krans for resten av sitt folk. Han skal være rettens ånd for den som sitter som dommer og styrke for dem som slår angrepet tilbake mot porten. So God wants to release a crown of glory. Så Gud ønsker å forløse en herlighetskrone. And a crown of beauty. Og en skjønnhetskrone. To all of his people. Til hele sitt folk. And a spirit of justice will begin to flow. Og en rettferdighet skal flyte. And he'll put us in places where we can be positioned to sit in judgment. Og han setter oss i en stilling der vi kan være dommer. To release the wisdom of God. Og forløse Guds visdom. To release the truth that will set people free. Og sannheten som skal sette mennesker fri. And then God will give special strength to those that will battle at the gate. Og han skal gi spesiell styrke til den som vil kjempe ved porten. So there's gates inside of us. Så der porter inni oss. You have these eye gate, ear gate. Du har øyeporten og øreporten. You have other gates in your body. Du har andre åpninger i kroppen også. And what happens at those gates will either bless you or defile you. Og det som skjer ved disse portene vil enten bless you or defile you. Det vil enten velsigne deg eller skitne deg til. Gjøre deg uren. Same thing is true in a territory or in a nation. Det samme når det gjelder territorium eller en nasjon. And so there's always a battle at the gate. Så det alltid en kamp ved porten. And then in verse 7 it says this. Og i vers 7 så står det. For they have all erred through wine and through intoxicating drink. They are out of the way. The priest and the prophet have erred through intoxicating drink. They are swallowed up by wine. They are out of the way through intoxicating drink. They err in vision. They stumble in judgment. For all the tables are full of vomit and filth. No place is clean. Vers 7. Også de som her farer vill fordi de har drukket vin, og de trår feil etter å ha drukket sterk drikk. Prest og profet farer vill ved sterk drikk. De er fortumlet av vin. De trår feil etter å ha drukket sterk drikk. De farer vill når de skal se. De vakler når de skal dømme. For alle bordene er fulle av spy og skitt. Det finnes ikke en ren flekk.
So God says, I've called people to operate at the gate. Så Herren sier at jeg har kalt mennesker til å være ved porten og fungere der. And they are my people. Og det er mitt folk. My church. Det er min menighet. Righteous people. Det er rettferdige folk. They're called to bring the battle to the gate. De skal bringe krigen til porten. Take the gate. De skal ta porten. And then be the gatekeepers. Og så være da dørvoktere. So why? So they can bring a blessing into the land. Hvorfor? Fordi de skal bringe velsignelse inn I landet. Because when the righteous rule, the land is blessed. For når den rettferdige regjerer, så blir landet velsignet. When corruption and unrighteousness rules, then the land is cursed. Når det urettferdighet og det korrupsjon der, så blir det forbannet. So we want righteous people to be elevated to the right places. Så vil at rettferdige mennesker skal bli opphøyt til de riktige stedene. But here it says, unfortunately, those that have got placed at the gate. Men her står det dessverre bare de som plassert ved porten. Aren't doing it the way they're called to. De gjør ikke det på den måten som de kalt til å gjøre. Because they have drank of the world system. Det fordi de har drukket av verdenssystemene. And now are drunk on the way the world does things. Og nå full på det hvordan verden gjør ting. And so now they're not in the right position. Så nå de ikke I riktig posisjon. And even if they're still at the gate, now they don't have the right judgment and they don't have the wisdom of God. Så selv om de der, så har de ikke den visdommen som de trenger for å handle rett. And so the things that should be clean are now dirty. Så det som skulle vært rent nå skittent. The things that should be blessed are now cursed. Det som skulle vært velsignet nå forbannet. The things that should be operating to bring life are now releasing death. Det som skulle ha brakt liv, det bringer nå død. So God has called us to go through an open door this season. Så Gud kalt oss til å gå gjennom den åpne døren denne tiden. Last night we talked about go through the gate. I går snakket om gå gjennom porten. Turn to somebody and say you are going to go through your gate. Så du at en sier at du skal gå gjennom porten. You got to get to the other side. Du skal komme på den andre siden. We're going to make it through that gate. Du skal klare å komme gjennom den porten. And so let's look together in Psalms 24. Nå skal vi se på Salme 24. A very famous passage. Det en veldig kjent sted. And it talks about opening up the gates for the King of Glory. Det handler om å åpne portene for herlighetens konge. And verse 7 it says it this way. Og vers 7 så står det. Lift up your heads, O you gates, and be lifted up, you everlasting doors. Løft hodene dere porter, og la dere løftes dere evige dører. This is interesting because it talks to gates like it's talking to people. Det litt interessant, for det snakker det til portene som det var mennesker. It's talking about ancient gates. Det snakker om eldgamle porter. The things that bring influence into the land. Det som bringer innflytelse inn I landet. And it says, gates, you need to lift up your heads. Porter, dere må løfte hodene. In other words, there are people in control of your nation. Og det snakkes der om mennesker som I kontroll når det gjelder nasjonen. People in control in your city. De som har kontroll I byen. People in control in the church. Når det gjelder menighet, kontroll I menigheten. And it's saying, O ancient gates, og dere eldgamle porter, everlasting doors, evige dører, lift up your head, løft opp hodene, acknowledge God, erkjenn Gud. Understand there's someone greater than you. Forstå at det noen som større enn deg. You're going to have to give an account for what you've done. Du må gjøre regnskap for det som du har gjort. Too much given, much required. Hvis du har gitt mye, så blir det krevd mye av deg. You're in a position of authority and responsibility. Du har både blitt gitt autoritet og ansvar. But if you lift up your heads, hvis du løfter opp hodene, this is what can happen. Så kan dette hende. The King of Glory shall come in. Så skal herlighetens konge komme inn. The glory of God will return to the city. Guds herlighet skal vende tilbake til byen. It'll return to the church. Det vil vende tilbake til menigheten. It'll return into your family. Det vil vende tilbake til familien din. It'll return into your business. Inn til forretningen din. If you acknowledge God. Hvis du erkjenner Gud. And you welcome him in. Og du ønsker han velkommen inn. The Lord will come in back into that place of rulership. Så vil Gud komme tilbake til det sted av det å regjere. So it says, who is this King of Glory? Hvem denne herlighetens konge? Whenever scripture asks a question like this, hver gang når du bestiller spørsmål I skriften på denne måten, you need to look keenly, okay, what is God trying to say? Så må du se nøye, hva det Gud ønsker å si her?
Who do you need to receive as the King of Glory? Hvem er det du trenger å motta som herlighetens konge? And here Scripture defines him. Og dette skriftet definerer det. The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Herren sterk og mektig, Herren mektig i strid. Oh, I want the glory. Og jeg vil ha herligheten. That's great. You need the King of Glory then. Men du trenger herlighetens konge da. Who is this King of Glory? Hvem er denne herlighetens konge? Who is he? Hvem er han? The Lord, strong and mighty. Stor og mektig. The Lord, strong in battle. Han mektig I krig. Both the Lamb of God, både Guds lam, but also Guds lam, the Lion of the tribe of Judah. Løven av Juda. If you can't receive him as the one strong and mighty in battle, hvis ikke du kan motta han som stor og mektig I strid, you're not going to see the glory come back where God wants to bring it to. Så vil ikke kunne ta imot sånn som Gud ønsker å komme tilbake. So in scripture, whenever they want to emphasize something, når Bibelen ønsker å understreke noe, how many know in the original there were not red letters of Jesus? For eksempel så var det I Bibelen og det med skrevet så sto ikke Jesus med rødt. Not bold or italic print. Eller liksom at det sto med sterk skrift eller ja, kursiv eller sånne ting. But the way the scriptures emphasize something is by repeating it. Men det som understreker I Bibelen at det blir gjentatt. So he says again, who is this King of Glory? Lift up your heads, O you gates, you everlasting doors, and the King of Glory shall come in. Who is this King of Glory? Løft hodene dere porter, og la dere løfte dere evige dører, så herlighetens konge kan komme inn. Hvem denne herlighetens konge? Herskarenes herre, han herlighetens konge, Sela. And this time it says, he is the Lord of hosts. Og denne herskarenes herre, this står det nå. This is a name of God that's seen throughout all of the Bible. Det et navn på Gud som vi finner gjennom hele Bibelen. It's one of the most common names. Det mest vanlige navnet. It's Lord Sabaoth. Herren Sebaoth. It literally means Lord of the angel armies. Du styr Herren over engleherren. Lord of the armies of heaven. Han herføren over himmelens herrer. Lift up your heads, O you gates. Løft opp dere eldgamle porter. And welcome the King of Glory, the Lord of hosts. Og ønske Gud velsigne han som herskarenes herre. For it says it one more time, he is the King of Glory. En gang til, han herlighetens herre, konge. Come on, give a shout to the King of Glory. Hey! Now why is that important? Hvorfor det viktig? Because we're opening up a gate, for vi åpner opp en port, called our mouth, som kalt av vår munn, that the Lord says blessings can come out of our mouth. Det står at velsignelse kan komme ut av vår munn. You can say to this mountain whatever you need to, and it has to do it. Du kan si til fjellet og gjøre en masse ting, og han må gjøre det. God spoke the world into existence. For Gud han talte verden til blivelse. We're made in the very image of God. Vi skapt I Guds bilde. When we speak the words of God, når vi taler Guds ord, we're opening up the gates. Så åpner vi opp portene. For the King of Glory to come in. Så herlighetens herre kan komme inn. When you shout in faith, når du roper ut I tro, when you praise in faith, når du lovpriser I tro, when you make a decree of what heaven is saying, når du erklærer hva himmelen sier, you're opening up the gates, så åpner du portene, and allowing the King of Glory to come in on the scene. Og tillater du at herlighetens konge kan komme inn. It says, whoever will call upon the name of the Lord shall be saved. Det står at hver det som kaller på Herrens navn skal bli frelst. How are you going to get saved? Hvordan kan du bli frelst? Confess with your mouth. Bekjenn med munnen. Believe in your heart. Tro det hjertet. But confess with your mouth. Men du må bekjenne med din munn. And if you say what you're supposed to say, it opens up the gate of salvation. Hvis du skal si det du ment å si, så åpner du portene for frelse. And so we have to be the gate in our land and in our lives. Så vi må være porten I nasjonen og I vårt eget liv. They say, we welcome the King of Glory to return to our land. Vi ønsker herlighetens konge inn I landet vårt. So let's look here back at the beginning of this chapter. Så skal vi se da begynnelsen på dette kapitlet. And I think it shows us a little criteria of what it takes to open up the gates.
Det taler om noen kriterier hva som skal til for å åpne portene. And God, who God is looking for. Og hvem Gud ser etter. In verse 1 it says this, it makes a decree of ownership. Så det gjør en erklæring om eierskap. You've got to know this world does not belong to the devil. Må vite det at denne verden tilhører ikke djevelen. God has not ceded the earth to Lucifer. Han har ikke gitt den til Lucifer. Now this earth belongs to him. Nei, denne jorden tilhører ham. And you are an inheritor of God. Og du en arving til Gud. And you are a joint heir with Jesus Christ. Og du medarving til Kristus. And he has bestowed upon you the blessing of that inheritance. Og han har gitt til deg velsignelsen av den arven. So if you're going to operate at the gate, så hvis du skal operere ved porten, you got to start off with the right mentality. Så må du ha den rette mentaliteten. The earth is the Lord's. Og jorden tilhører Herren. It belongs to who? Den tilhører hvem? Not the devil. Ikke djevelen. Not the people with the money and the power. Ikke menneskene som har kraft, autoritet og penger. Ikke politikerne. The earth is the Lord's. Nei, jorden tilhører Herren. And all of his fullness. Og hele fullheten. How much of what's in the earth belongs to God? Hvor mye tilhører Herren? Everything. Alt. Everything. Alt. All the earth belongs to God. Hele jorden tilhører Gud. Everything on the earth belongs to God. Alt på jorden tilhører Gud. And everybody who lives on the earth belongs to God. Alle som bor på jorden tilhører Gud. The world and all who dwell therein. Hele jorden og alt det som bor der. You've got to have that as a foundation. Du må ha det som et fundament. Or you're not going to operate at the gate the way that you're called to. Ellers så kan du ikke operere ved porten som du ment til å gjøre. If you think that the enemy owns everything, then you'll never open up the land for God to come and be the King of Glory. Hvis du mener og tror det at djevelen eier alt, så kan du ikke åpne opp for det Gud skal gjøre I landet. For he has founded it upon the seas and established it upon the waters. For han har grunnlagt den på havene og grunnfestet den på vannene. Then it asks this question again. Og så kommer det spørsmålet igjen. But who shall ascend into the hill of the Lord? Hvem får stige opp på Herrens berg? Or who shall stand in his holy place? Eller hvem får stå på hans hellige sted? Who can come and operate at the gate? Hvem får operere ved porten, kanskje, som vi skal si det på den måten der? And who can rise up and take a stand for me? Og hvem kan stå opp og stå for meg? It says, he who has clean hands and a pure heart. Den som har rene eller skyldfrie hender og et rent hjerte. How many know that when you're working in the dirt, sometimes you can get dirty hands? Hvem her vet at hvis du må jobbe I skitten, så får du skittende hender? Have you ever been out there and you've been working in the dirt and you're kind of sweaty and dirty and all that stuff? Når du har vært ute og jobbet, så får du svett og møkk på deg. And then you want to go and eat a good meal. Og så vil du spise deg et godt måltid. You know, you don't want to go and eat that meal with all that mess. Så vet du at du vil ikke gå og spise med alt dette på hendene. What do you got to do with dirty hands? Hva må du gjøre med skittende hender? You need to wash them and clean them. Å, vaske dem og rense dem. Sometimes we can get dirty hands. Noen ganger så kan vi få skittende hender. Because we're living in a dirty world. Fordi vi lever I en skitten verden. And you can think, well, I'm not qualified. Så kan du kanskje tenke seg at nei, jeg ikke kvalifisert. He who has clean hands. Den som har rene hender. Oh, but I have this problem and that problem. Nei, ja, men jeg har det problemet og det problemet. You know what it says in 1 John? Vet du hva det står I 1. Johannes? If we confess our sins, hvis vi bekjenner våre synder, he is faithful and just to forgive us of our sins. Så han trofast og renser at han og tilgir oss for alle våre synder. And what else? Og ellers? And to cleanse us og renser oss from all unrighteousness. For all urettferdighet. So I want you to just lift your hands up right now to the Lord. Så vil du løfte hendene? The truth is, all of us need to wash our hands. Sannheten at vi alle trenger å vaske hendene våre. So Father, we want to operate at the gate. Og far, vi ønsker å operere da ved portene. We don't want everything to be unclean, as it said in Isaiah 28. Vi ønsker ikke at det skal være urett som det står I Jesaja. Because when we're dirty, whatever we touch gets dirty. For hvis vi skitne, så blir alt det vi rører ved også skittent. But whenever we're cleansed, then we can bless. Men hvis vi renset, så kan vi velsigne. So Lord, what all we know to do is to come to you. Alt vi bare kjenner til at vi kan komme til deg. We confess our sins. Vi bare bekjenner våre synder. And we know that you forgive us. Og vi vet at du tilgir oss. And then you wash us clean again. Og så renser og vasker du oss rene so igjen. So we receive that right now. Så vi mottar det akkurat nå. The washing of the water of the word. Vi vasker oss I ordet. That bad I ordet, bad forgiveness bad came, that came to us by the blood of Jesus. At tilgivelsen som kom med Jesu blod.
Cleansing my mind. Rense mitt sinn. Cleansing my heart. Rense mitt hjerte. Cleansing my hands. Og det renser hendene mine. So I can operate at the gate for you. Så jeg kan operere ved porten for deg. And that everybody I touch, they will be blessed. Og alle jeg da velsigner, vil bli velsignet. Everybody I touch will be blessed. Alle jeg rører ved, vil bli velsignet. Give the Lord a hand clap of praise. Hallelujah. Then it says those that have a pure heart. Det står at de som har et rent hjerte. When it says that, it's talking about your motive. Han taler om dine motiver. So, you know, it says in scripture that it's not enough just to do the right thing. You got to have the right heart. Det holder ikke det å gjøre de rette tingene, du må ha det rette hjertet. It says that you need to be wise as a serpent, but harmless as a dove. Du må være lister, slange og uskyldig som en due. What's that mean? It means you're going to be right in the world. Once more. Right in the midst of the world. Du må være da midt I verden. Doing the things that you've got to do to live your life and to work. Du må leve som det du trenger å gjøre for å leve I denne verden. But you're not there like everybody else. Men ikke vær som alle andre. You're there with a pure heart. Du der med et rent hjerte. You are there not to get what you want, but to do what God wants done. Du ikke der for å få det som du vil, men som Gud vil. You're not there to take, you're there to bless. Du ikke der for å ta, men der for å velsigne. You're there harmless as a dove. Du harmløs som en due. In the world, but not of the world. Du I verden, men ikke av verden. And then it goes on to say this, he who has not lifted up his soul to an idol. What verse? Which verse is it? He who has not lifted up his soul to the idol. Four again. Verse four? Psalm 24 still? Yes. And verse four? Yeah. No. Five? Yeah. No. He who has not lifted up. Do you have it in your Bible? Nor sworn deceitfully. He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. Yeah, that's verse 4. Would you read that? Okay. Yeah. Den som har skyldfri hender og et rent hjerte, som ikke har vendt sin sjel til løgn og ikke sverget falskt. So you've not chosen to serve an idol in the world. Så du tjener ikke en avgud I verden. I'm not serving money and power. That's not why I'm here. Jeg søker ikke da og tilber ikke da avguder og penger. I'm here at the gate on divine assignment. Jeg her for jeg har et guddommelig oppdrag. And I'm not bowing down to the world system. Og jeg bøyer meg ikke ned for verdenssystemet. But I'm here to open the gate for the King of Glory. Men jeg åpner opp da porten for herlighetens konge. Then it says, nor sworn deceitfully, or in other words, you're not being dishonest. Du ikke uærlig. You're not making a secret pact to be able to get ahead. Og du gjør ikke en hemmelig pakt for liksom for å komme I forkant. You're not selling your soul to try to make money or try to have power. Og du selger ikke sjelen din for å få makt. But you're not a hireling, you're there as representing the good shepherd. Så du ikke den sånne leiesvenn, men du representerer den gode hyrde. So you are a giver in this life. Så du en giver I dette livet. And you are at the gate to give a blessing. Og du ved portene for å gi en velsignelse. It doesn't matter if you're the father in the family. Det spiller ingen rolle om du far I familien. Or whether you're the pastor of a church. Eller pastor I menigheten. Or whether you're a political leader in the government. Eller politisk leder I regjeringen. Or any other gate that's in this culture. Eller uansett hvilken port I denne verden. When you understand what God's called you to do. Når du forstår hva Gud kalt deg til å gjøre. Then you say, God, I want to have your heart. Så bare si at Gud, jeg vil ha ditt hjerte. So I can do your work. Så jeg kan gjøre ditt arbeid. And then it says in verse 5, what? He shall receive a blessing from the Lord. Han skal få velsignelsen fra Herren. And righteousness from the God of his salvation. Og rettferdighet fra sin frelses Gud. So what do you need to do God's work? Hva trenger du for å gjøre Guds arbeid? You need God to bless you. Du trenger at Gud velsigner deg. Why would God bless you? Og hvorfor skal Gud velsigne deg? God blesses you so you can be a blessing. Han velsigner deg sånn at du skal bli en velsignelse. God heals you so you can release healing to others. Han helbreder deg så du skal forløse helbredelse hos andre. God helps you so that you can be
an expression of help to others. Han hjelper deg sånn at du skal være et uttrykk for hjelp for andre. It's never just selfish. God, give me more because I want more. Det er ikke noen sånn selviskhet at det gir meg mer sånn at jeg kan få. It's always God, I need to be blessed so I can be a blessing. Nei, det er det at jeg trenger velsignelse sånn at jeg kan bli en velsignelse. Just lift up your hands again right now. Løft opp hendene igjen. Father, I'm asking for the blessing that comes from you. Jeg farer bare spør etter en velsignelse som kommer fra deg. To begin to fall upon those that are ready to operate at the gate. Så igjen, det kan falle på de som er klare for å operere ved porten. You would bring positioning and prosperity. Vi bringer en posisjon av framgang. Purposely, so that we can operate at the gate with influence. Med hensikt sånn at vi kan operere ved porten og ha innflytelse. So that righteousness can come from God. Sånn at rettferdighet kan komme fra Gud. And salvation can come into the land. Og frelse kan komme inn I landet. For it goes on to say, this is Jacob, the generation of those who will seek him, who will seek his face. For dette generasjonen som vil søke ham og søke hans åsyn. We want to be the generation that seeks your face, God. Vi vil være generasjonen som søker ditt åsyn. That will open up the gate for the King of Glory to come in. Som vil åpne opp porten sånn at herlighetens konge skal komme inn. That will have clean hands and a pure heart. Som vil ha rene hender og rene hjerter. And that will know how to operate to bring justice and righteousness into the land. Som vil bringe rettferdighet og rett inn I landet. And so we receive your blessings now. Så vi mottar dine velsignelser nå. The double portion. Den doble del. The increase and the multiplication. For økning og multiplikasjonen. Because you want to bless us to be a blessing. For du ønsker å velsigne oss sånn at vi kan være en velsignelse. In the name of Jesus. I Jesu navn. Amen. Amen. Turn to somebody and say, you look more blessed already. Hallelujah. Snu deg til en og si at du ser mer velsignet ut. Amen. Allerede. And so the truth is, we've been making our appeal to heaven. Så sannheten at vi nå har gitt vår appell til himmelen. In America, I've preached it here. We've been making an appeal to heaven. Ja, I Amerika så har vi gitt en appell til himmelen. We talked about the flag that we have that says an appeal to heaven. Det vi har et flagg som det står en appell til himmelen. One of the foundational flags of our nation. Et sånn fundamentflagg for vår nasjon. But God said that was just a sign of what He's doing in the earth. Det Gud sa at det var et tegn av det han gjør på jorden. That every nation has a righteous root. At hver nasjon har en rettferdig rot. Every nation has a redemptive purpose. Hver nasjon har en forløsende del. Every nation has a prophetic decree from God over it. En profetisk erklæring over landet sitt. And so we are always tapping into God, what was your original intent for the land? Så vi prøver å undersøke hva den opprinnelige hensikten med dette landet. What is your heart for this people and for this place? Hva ditt hjerte for dette stedet, for denne nasjonen? God, what have we been made to do for you? Hva det vi skapt til å gjøre for deg? All the tribes of Israel had a particular function. Så hver stamme I Israel hadde en spesiell funksjon. And I believe that's true of every nation in the earth. Og det en sannhet som gjelder hver nasjon I verden. The enemy may have come to rob, kill and steal that vision. Djevelen har kommet for å myrde, stjele, ødelegge den visjonen. But God wants to come and bring life and abundant life back again. Men Gud, han ønsker å ha liv og overflodsliv. But he's looking for those that will operate at the gate, lift up their heads and welcome the King of Glory. Men han ser de som ønsker å operere ved porten og ønsker herlighetens konge inn operere der. So we were frustrated in America and we began to pray. Vi var frustrert I Amerika, så begynte vi å be. And I believe every nation is required to cry out to God. Jeg tror det krevet av hver nasjon å bare rope til Gud. And it doesn't take millions and millions of people to make a difference. Og det tar ikke millioner av mennesker for å utgjøre en forskjell. But it might be 300 with Gideon. Men det kan være akkurat som 300 med Gideon. Or it might just be a David showing up to the battlefield. Eller kanskje bare en David som kom på slagmarken. Or it might be the prophet Elijah being willing to confront the witchcraft in the land. Eller Elias som bare konfronterte da heksekraften I landet. That can begin to break the curse and release the blessing that God wants to bring. Så kan bruke forbannelsen og bringe velsignelsen inn. And so we made a decree last night that it is a Cyrus season. Så vi gjorde en erklæring I går at en syr. And so Cyrus came upon the scene of history prophetically.
Så Cyrus, han kom jo en tid hvor det var veldig profetisk. He may have looked like just a conqueror that was just kind of making his way through the world. Utenfra så kanskje ut som en erobrer som bare tok verden, og det var liksom bare det som var. We were reading about Cyrus last night and how he's really seen by history as one of the greatest men that has affected the history of the world. Vi leste i går og talte om det at han var en av de som påvirket den verden på den tiden. And Babylon just looked like one more conquest. But it wasn't just one more conquest, it was a divine appointment. For God had called Cyrus from a young age. And all of his accomplishments before that were preparatory for that day. That the 70 years was complete. It was time for the children of Israel to be set free from Babylonian captivity. And for them to retake their land. And rebuild the foundations. And rebuild the walls. And rebuild the temple. And God began to orchestrate all of history to make that happen. Og Gud har igangsatt historien sånn at alt det der skulle skje. And so Daniel knew the times and the seasons in God. Og Daniel, han kjente tidene når det gjaldt Gud. And so he began to pray and intercede. Så han begynte å be og gjøre forbønn. He did spiritual warfare. Åndelig krigføring. And then naturally things began to change. Og så begynte det å skje ting i det naturlige. In Ezra chapter 6 and verse 14, there's an interesting scripture. Og i Ezra 6. And verse 14. And it talks about the process that God had the people of God in. Det var en prosess som Guds folk var i. And how they were going back to take the land. Og skulle gå tilbake igjen for å ta landet. But we're going to talk about how they ran into some resistance. Og så skal vi lese om hvordan at det var en del motstand. And in Ezra 6:14 it says this is how they begin to progress again. Og i Ezra 6 vers 14 så var det hvordan de da fortsatte. It says, so the elders of the Jews built and they prospered through the prophesying of Haggai the prophet and Zechariah the son of Iddo, and they built and finished it according to the commandment of the God of Israel and according to the command of Cyrus. I read from you. Så de eldste av jødene de bygget, og de hadde framgang gjennom profetiene til Haggai, profeten, og Zakarias, som var sønn av Iddo. Og de bygget og gjorde det ferdig ifølge dekret som kom fra Israels Gud, og ifølge kommandoen til Cyrus, Darius og Artaxerxes, som da var konge av Persia. And so they hit resistance, and this is how they began to break through. De hadde motstand, men på denne måten de hadde gjennombrudd. The prophesying of the prophets began to break them through. Det var de profetiene til profetene som kom igjennom, som oppmuntret dem. So that the commands from God, kommandoene fra Gud, and the Cyrus decree might be fulfilled. Sånn at Cyrus-dekretet kunne bli oppfylt. And so I at the beginning of the year I wrote an article for the Elijah List. Så det var en artikel for Elijah List. Anybody know what the Elijah List is? Elijah List. Okay, some of you do. Det noen som kjenner den. So Steve Schultz, just to let you know, this is what he said. Og Steve Schultz, det var dette han sa. The head of the Elijah List. Som da leder den Elijah List. He says, I have one word for this latest article by Tom Hammond. Jeg har et ord for den siste artikkelen til Tom Hammond. He said, profound. We get these words once in a while. Vi får disse ordene en gang. That you can ponder and sit on and read over and over. Så du bare kan lure på, sitte på og lese over og over. This is one of these words. Dette en av disse ordene. This truly is a much needed now word for the church and for our nation in this hour. Det så viktig, det et nå ord for menigheten. And the word that I had was that it's time to defeat the giants at the gate. Og ordet som jeg fikk, det er på tide å slå disse kjempene som ved porten. And so I want to take just a little time yet this morning and talk about the giants that you all have to face. Så jeg skal ta tid nå og tale om disse kjempene som du må møte. In order to operate at the gate that God's called you. For du skal operere ved den porten som Gud vil at du skal gjøre. And I have 8, but I'm going to only give you 4 this morning. Jeg har 8, men jeg har 4 nå på formiddagen.
And we see these four very clearly expressed in Nehemiah 4. Og vi ser disse her, dette her I Nehemia kapittel 4. And Nehemiah 4 is the story of the children of Israel going back to their land. Og det Nehemia 4, det historien at folket kommer tilbake igjen. Taking the Cyrus decree. Så tar dette Cyrus-kommandoen eller dekretet. And going at, with that freedom that they got from Babylon. Og tar med seg den friheten som de da fikk fra Babylon. And with the authorization of Cyrus. Og den med autorisasjonen som kom da fra Cyrus. To now go back and rebuild the walls of the city. Og gå tilbake og bygge murene og byen. And rebuild the temple. Og bygge opp igjen tempelet. So here's the fulfillment of their prophetic destiny. Så her oppfyllelsen av den profetiske bestemmelsen. They're finally back in the land. De endelig tilbake I landet. And they're free and they're excited. Og de frie og de spente. Man, did you hear that prophetic word? Hørte det profetordet? You're going to go back to the land. Du skal tilbake til landet. God says, this is your land. Dette ditt land. This is a powerful word. Dette et kraftfullt ord. Yay! Ja! Oh, there are some giants in the land. Det noen kjemper der I landet. Maybe they weren't giants like we talk about in Canaan, but they are giants. Det kanskje ikke sånn virkelig kjempe, men det... Det ikke bokstavelig kjemper, men det andre kjemper. And the first one is called intimidation. Og det første frykt. The giant of intimidation will face you at the gate. Ja, kjempen av frykt som vil møte deg ved porten. And it wants to cause you to withdraw and to retreat and run away as a coward. Det vil få deg til å rømme unna som en feiging. David came, if you remember, to the battlefield. David kom til slagmarken, som du kanskje husker. Just as a little brother bringing lunch. Han var en sånn lillebror som hadde med seg lunsj. He didn't know all that was gonna he was gonna have to face that day. Han visste ikke om alt han skulle komme til å møte den dagen. But he did have a prophetic word over his life that he would be king someday. Men han hadde et profet over livet sitt om at han skulle bli konge en dag. He showed up on the battlefield. Han møtte der oppe på kampplassen. He heard Goliath yelling down to the army of God. Han hørte da Goliath bare rope ned til Guds armé. And he looked around. Og så så han said, rundt seg. We don't have any champions in Israel. Har vi ikke noen kjempe eller noen seirere I Israel? Nobody has any faith. Det ingen som har noe tro? You don't think we can win this battle? Tror ikke kan vinne denne kampen? Nobody's gonna fight. Ingen skal kjempe. Wait a minute, wait a minute. Vent nå litt. There, nobody's gonna fight. Skal ingen stride? Oh, okay, I'm just a boy, but I'll do something. Jeg bare en gutt, men jeg skal gjøre noe. And sure enough, we know he doesn't take Saul's armor. Han har jo ikke noe sånn der rustning. But he takes his sling and he goes out against this giant of a man. Men han tar en sling og bare går mot denne kjempen. This giant, 9 foot tall. 9 foot høy. Bushy, hairy, ugly. Han var stygg og bustete, svært hår. Yellow teeth, bad breath. Gule tenner. Kind of scarred up. Han hadde masse arr. Looking down. Så ned. Who are you sending against me? Hvem du sender mot meg? You there, you there. You're going to fight me? Du der, skal du kjempe mot meg? I'll tell you what I'm going to do to you. Jeg skal fortelle hva jeg skal gjøre med deg. I'm going to cut you up. Jeg skal skjære deg opp. I'm going to tear you up. Jeg skal bare bryte deg I stykker. And I'm going to feed all your bones to the birds of the air. Så skal jeg bare mate beina dine til fuglene I luften. The moment you determine I'm going to stand up and fight for my destiny. Den tiden som når du skal reise deg opp for å bare gripe bestemmelsen din. I'm going to step up and battle at the gate. Når du går til porten og bare står der og sier at jeg skal kjempe. There's a giant called intimidation coming to threaten you. Så en kjempe frykt som kommer til å bekjempe deg. He's a big bully and he's pulling that line in the sand and saying, don't you dare cross over into my land. Han sånn en bølle som bare tegner en sånn strek og sier at du må ikke våge å gå over den streken. Because I'll chew you up and spit you out. Jeg skal bare tygge deg opp og bare spytte deg ut. I've told the story before, but there was a day when we were young as pastors. Jeg har fortalt historien før, men det var en gang hvor vi var unge som pastorer. And my wife walked through our little church that we had at the time. Og kona mi da gikk gjennom menigheten. And she heard this voice behind her say, I'm going to kill you. Og hørte denne stemme som sa at jeg skal drepe deg. And she turned around. Så snudde seg rundt. There was nobody in the church at all. Så var det ingen I menigheten da. Then she had these dreams where this
demon, ugly demon, would show up, point his finger and say, I'm going to kill you. Men så hadde hun disse drømmene, og så kom en sånn stygg dæmon som sa i drømmene, jeg skal drepe deg. So she came and talked to me, and we prayed about it. Og så kom hun til meg, og så ba vi over det. We began to war with the word of the Lord. Så begynte vi å krigføre med Guds ord. And we came against that spirit of death. Og vi kom imot denne dødsånden. And then she had the dream again, and the demon said, I'm going to kill you. Så hadde hun drømmen igjen, og igjen så sa dæmonen, jeg skal drepe deg. So then we prayed some more. Så ba vi mer. And then she had the dream another time. Så hadde hun drømmen en tredje gang. An ugly demon looking in their face, I'm going to kill you. En stygg dæmon som så på henne og sa til, jeg skal drepe deg. But this time she, in the dream, turned around to the demon. Men denne gangen så snudde hun seg i drømmen og så. And she said, I think that if you could have killed me, you would have done it already. Så sa han at hvis du hadde rettet deg, så hadde du drept meg allerede. And then the demon kind of looked puzzled. Og denne djevelen så litt litt forundret kind of ut. Himself, you know? Og så så han liksom litt sånn bak seg. And my wife said she saw the hand of God there pushing that demon forward. Og hun så liksom at Guds hånd bare dyttet den djevelen framover. You've got to tell her. Du må si henne. And see what the reality was. Sannheten var. God was forcing that demon to say what he was wanting to do. At Gud, han tvang denne djevelen til å si det han sa. Not that so we would be scared and quit the ministry. Ikke for at vi skulle bli redde og slutte i tjenesten. But that we would know the schemes of hell. Men det er for at vi skal skjønne planene til djevelen. Og planene til, ja. And the plans of the enemy. Planene til fienden. And know how to stop them. Og vite hvordan vi skal stoppe dem. Not be intimidated and run away. Og ikke være redde og løpe vår vei. Sometimes God will expose what the enemy is doing, not to try to scare you in a negative way. Noen ganger så avslører Gud fiendens planer ikke for at du skal rømme unna. But to show you how to fight. Men vise hvordan du skal kjempe. Because that was over 30 years ago, and we're still alive and kicking. Hallelujah. For det var jo 30 år siden, og vi rører og veldig levende. But that doesn't mean the enemy won't threaten you. Men det betyr ikke at ikke fienden vil true deg. He'll come and say, you better not run for office. Du kommer og sier at det er best at ikke du stiller til valg. You better not step into that place of ministry. Det er best at ikke du går inn i den tjenesten. You better not be different than everybody else. Det er best at ikke du annerledes enn alle andre. Because I'll take you out. For jeg skal ta deg. The enemy loves to intimidate. Så djevelen elsker det å gjøre deg redd. The moment you decide, I'm going to operate at the gate God's called me to. Når du har bestemt deg for at jeg skal operere ved portene som Gud har bestemt at jeg skal. You're going to have to fight a spirit of fear. Så må du kjempe mot det ånd av frykt. That will come and threaten you. Så vi kommer og truer deg. Remember what it says, yea, though I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Du står at selv om jeg vandrer dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke noe ondt. Why? Because you are with me. Fordi at du med meg. The enemy wants to put you into a place called isolation. Gud, fienden ønsker å sette deg et sted av isolasjon. If my wife would not have come and confessed her situation to me. Hvis ikke kona meg hadde kommet til meg og bekjent situasjonen til meg. I don't know what the enemy could have done, but I know that there was power in our agreement. Jeg vet ikke da hva som hadde skjedd, men det var en kraft i den enigheten oss imellom. And by us praying together, I believe we stopped the plans of hell. Og det at vi ba sammen, det stoppet helvetes planer. So don't let intimidation isolate you. Så ikke la frykten isolere deg. Because you're not the only one facing fear. For du ikke den eneste som må møte frykt. It doesn't matter what age or stage you're at, you're going to find the enemy still wants to try to intimidate. Nei, det kunne spille en rolle hvor gammel du er, eller hvor høyt opp, eller erfaren du du vil fortsatt møte på dette. And so look here in Nehemiah chapter 4. Så Nehemia kapittel 4. And it says in verse 6, it says, but it so happened when Sanballat heard that we were building the wall, that he was furious and very indignant, and he mocked the Jews. Jeg tror det var vers 7 i det norske. Da Sanballat og Tobia og araberne, ammonittene og ashdodittene hørte at Jerusalems mure ble bygd opp igjen, og at sprekkene ble utbedret, ble de grepet av stor vrede. Is that just 6? No, we did verse 7. Okay, 6 yeah. And 7, yeah, both. And in 6 it says they were building the wall and he was furious and very indignant and mocked the Jews. And then in 7 it says, now it happened when Sanballat, Tobiah, the Arabs and the Ammonites and the Ashdodites heard that the wall of Jerusalem were being restored and the gaps were beginning to close, that they became very angry. Mm. Yeah. So
Here, this very angry spirit rose up when? Så det var en veldig sånn sint ånd som dukket opp når? The moment the progress was beginning to be made. Så snart det var framgang. Oh, they're rebuilding the walls. Oh, de bygger opp muren. Oh, they're closing up the gaps. Oh, nei, de stenger igjen disse sprekkene. We can't let righteousness come back into Norway. Nei, vi kan ikke la rettferdighet komme tilbake inn til Norge. We can allow the walls to be rebuilt and the foundations to be rebuilt. Kan ikke tillate at murene de blir bygd opp igjen på riktig fundament. Very angry spirits are arising. Det er en veldig sint ånd som reiser seg. The devil is furious at the very thought that we might take the land. Så djevelen er rasende på at vi skal komme inn I dette her. And then the threat is found in verse 11. Så trusselen kommer I vers 11. You're going through an open door, but there are many adversaries, right? Du går gjennom porten, men det mange fiender eller motstandere. And our adversaries said they will neither know nor see anything till we come into their midst and kill them and cause the work to cease. Fiendene våre sa, de må hverken vite eller se noe før vi står midt iblant dem og dreper dem, og slik stanser hele byggearbeidet. Oh, you begin to do the work? Begynner du å gjøre arbeidet? I've got a surprise attack. Så har jeg overraskelsesangrep. And I'm going to take you out. Og så skal jeg ta deg. And the threat comes right in your face. Og trusselen kommer rett I ansiktet på deg. I want you to lift your hands toward heaven right now. Skal løfte hendene opp mot himmelen. Father, in the name of Jesus. Far I Jesu navn. We come against every spirit of intimidation. Så kommer vi mot enhver ånds frykt. Every frykt. Spirit of political correctness. Hver ånd av politisk korrekthet. Every threat from hell. Hver trussel fra helvete. That tries to say we cannot go to the gate and make a change. Som sier at vi kan ikke gå gjennom porten og utgjøre en forskjell. We break that power now. Vi bryter det, Jesu navn. You will not rule us. Du skal ikke regjere over oss. You will not control us. Du skal ikke kontrollere oss. And you will not stop us. Og du skal ikke stoppe oss. We're not going to run away. Du skal ikke løpe vekk. We're not going to be cowards. Du skal ikke være feiginger. We're going to be bold and courageous. Vi skal være modige og djerve. We're going to be champions for God. Vi skal være mestere for Gud. And the gatekeepers you need in our generation. Og vi skal være portvokterne som du trenger I denne generasjonen. In Jesus' name. I Jesu navn. To shake off that spirit of fear. Come on. To shake it off of you right now. Bare rist av deg. Go. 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 Leave me. Go. You will not intimidate me. Hallelujah! Come on, give the Lord a shout. Hey! Why do warriors shout when they run to the battle? Hvorfor løper disse krigerne når de går inn I kampen? Because they're shouting the doubt out, right? De roper ut denne tvilen. They don't want to be a coward running the wrong way. De vil ikke være feiginger som løper den gale veien. They have to face their fears. De må møte frykten sin. I might die. Kanskje jeg dør. There are arrows or bullets coming my direction. Det filer og kuler som kommer I min retning. It's not natural to run into the battle. Det ikke naturlig å løpe inn I kampen. But they shout to get their courage out. Men de roper for å få mot ut. That's what we have to be. Det det som vi må gjøre. To get the job done. For å få jobben gjort. The second giant I want to tell you about is something called humiliation. Og ydmykelse det andre jeg vil snakke om. This is really big right now, folks. Det veldig stort nå. The enemy will want to mock you. Han vil håne deg, fienden vil håne deg. The enemy wants to make fun of the church. Han vil gjøre narr av menigheten. The enemy wants to demoralize you. Fienden vil demoralisere deg. Delegitimize you. He will. Ridicule you. Og gjøre narr av deg. Make fun of everything that's holy. Gjøre narr av alt som hellig. You know what? Goliath did to David. Goliath og David. He mocked him. Goliath han hånte David. Am I a dog that you would send this boy out against me? Er en hund så du sender en gutt imot meg? And then he cursed him by his gods. Og så forbannet han ham ved sine guder. Han bare lo rett opp I ansiktet hans. What? You're going to send this boy against me? I'm a champion. Du måtte sende denne gutten mot meg. Jeg en mester. This is insulting that you're even showing up. Det fornærmende det at han dukker opp. The enemy will mock your size, your influence. Han vil håne din størrelse og innflytelsen din. Oh, you don't have any money, you don't have any power. Du har ingen penger, du har ingen makt. You don't have any political force behind you. Du har ingen politisk styrke bak deg. The enemy will make fun of you.
Fienden vil gjøre narr av deg. It says this in verse 2. And he spoke before the brethren, the army of Samaria, and said, What are these feeble Jews doing? Will they fortify themselves? Will they offer sacrifices? Will they complete it in a day? Will they revive the stones that are heaps of rubbish, stones that are burned? Now Tobiah and the Ammonite that was beside him, and they said, Whatever they build, even if a fox goes upon it, they will break it down. They'll break down their stone wall. Han talte foran sine brødre og herren i Samaria og sa, Hva det disse enkle jødene gjør? Skal de få bygge seg opp igjen? Skal de få offre? Skal de få fullføre alt dette på en dag? Vil de gjenopplive steinene fra grushaugene av alt det som brent ned? Ammoniten Tobias sto ved siden av ham og sa, Uansett hvordan du bygger, om så bare en rev kommer opp på den, så river han ned steinmuren deres. You think you're going to rebuild your family in righteous ways? Tror du at du skal bygge opp familien din på en rettferdig måte? You think you can rebuild your church and ministry and rebuild the foundations? Og bygge menigheten din, familien din på riktig fundament? You think you're going to rebuild righteous foundations in Norway? Bygge rettferdige fundamenter I Norge? Forget it. Glem det. If you even try, it's not going to last. Og selv om du prøver det, så vil det ikke vare. Nothing you do will work. Ikke noe du gjør vil virke. You might as well give up before you start. Du kan bare gi opp før du har begynt. Everybody's going to laugh you to scorn. Alle vil bare le av deg og håne deg. They're going to call you foolish. Du skal bare kalle deg dum. What do you think you can do? Hva tror du at du kan gjøre? I just want to heap shame and condemnation and mock you a little bit more. Han bare kaller skam og han vil bare håne deg. So if I can't get you to run away from the gate, for hvis jeg kan bare få deg vekk til å løpe vekk fra porten, I'll make you just hang your head and walk away. Så vil du bare henge hodet og bare gå din vei. Just put your hand on your heart. Putte hånda, legg hånda på hjertet. Father, right now in the name of Jesus, akkurat nå I Jesu navn, we declare the giant of humiliation will not stop us. Så vil vi bare erklære at en ånd av ydmykelse ikke vil hindre opp. De kan narre oss. They can make fun of us on TV. De kan gjøre narre oss på TV. They can make fun of us in the newspapers. De kan gjøre narre oss I avisene. People can say things in society. Folk kan si ting I samfunnet. And they can make light of everything that's godly. De kan gjøre lett alt det som tilhører det gudelige. Us from being who we're called to be. Men det skal ikke stoppe oss til å gå inn I det kallet som vi kalt til å være. I'm called to go to the gate. Jeg kalt til å gå til porten. And I'm going to defeat you, giant humiliation. Og jeg skal bare bekjempe deg, din ånd av ydmykelse. Because I'm making myself of no reputation. For jeg har ikke noe eget rykte. And I only am concerned about God, what you think of me. And so we pull down that mocking spirit now in the name of Jesus. And we put you in your rightful place underneath our feet. In the name of Jesus, we will be gatekeepers in our generation. In the name of Jesus. Give the Lord a hand clap. Hallelujah. Listen, if you know what you're facing, you can overcome. Hvis du vet hva du må møte, så kan du overvinne det. The third giant I want to give to you is called accusation. Og det tredje ånd av anklagelse. In verse 7 again it says, Now it happened when Sanballat, Tobiah, the Arabs, and the Ammonites, and the Ashdodites heard that the walls of Jerusalem were being restored and the gaps were beginning to close, that they became very angry. And then verse 8, all of them conspired together to come and attack Jerusalem and create confusion. Da Sanballat og Tobiah, araberne, ammonittene og ashdodittene hørte at Jerusalems murer ble bygd opp igjen, at sprekkene ble utbedret, ble grepet av stor vrede. Alle sammensverget seg for å komme og angripe Jerusalem og skape forvirring der. The enemy will attack and try to create confusion. Did you read verse 8? Yeah. Okay. Mm. The enemy will try to attack and create confusion. Fiendene, han vil angripe og skape forvirring. What is he wanting to do? Stop the work. Hva han ønsker å gjøre, han ønsker å stoppe arbeidet. Not allow the rebuilding of the wall. Ikke tilby at muren skal bli gjenoppbygget. Not to allow the restoring of worship. Ikke tillate at tilbedelsen og lovsangen skal starte opp igjen. In Ezra it says they actually hired counselors against them.
Og det står I Ester at han til og med ansatte rådgivere mot dem. Or they made a lawsuit against them. Og det kom anklager imot dem. And they wrote laws against them. Og de skrev lover imot dem. In Revelation 12 it says that there's an accuser of the brethren. Det står I åpenbaringen står brødrenes anklager. Who wants to accuse us both day and night. Som vil anklage oss dag og natt. And the enemy's plan is to try to bring accusation the moment you step up to do something for God. Og fienden ønsker å anklage oss med en gang vi går opp og ønsker å gjøre noe. If the accusation is true, you know what you do? Men hvis anklagen riktig, du vet hva du skal gjøre da? You ask for mercy and forgiveness. Så ber du om nåde og tilgivelse. If the accusation is false, og hvis anklagen falsk, it hurts a little worse. Så sårer det kanskje litt. But you have an advocate with God. Men så har du en advokat hos Gud. And you say, God, these accusations are false. Så sier at disse anklagene, de falske. Daniel, they made accusations against him. Og Daniel, det kom jo og gjorde anklager mot han. But they couldn't find anything that would stick. Men de kunne ikke finne noe som stemte, som var riktig, som holdt. So finally, the only accusation they could make is, this guy prays too much. Så eneste anklagen de kom med at han ber for mye. I hope that's the only accusation they can throw at me. Jeg håper dette eneste anklagen de kan komme mot meg. Oh, they pray too much. They pray too much. Ja, de ber for mye. These people are too godly. Nei, det for gudelige. Okay, I'll take that accusation. Hallelujah. Jeg kan ta den anklagen der. But how many know accusation when it's false really hurts? Men vi vet at selv om anklagen falsk, så sårer den. So can we just put our hands before the Lord? Kan vi bare legge ut hendene for Herren? Father, there's a giant of accusation that comes against those that rise up. Det en kjempeanklagelse som bare reiser seg opp. And the enemy wants to throw mud in our face. Og fienden ønsker å kaste gjørme I ansiktet vårt. The enemy wants to rail against us. Og fienden ønsker å bare komme imot oss. He wants to make up lies and accuse us. Og gjør å skape falske løgner. He wants to create confusion so the work will stop. Han ønsker å skape forvirring sånn at arbeidet må stoppe. But we declare right now. Vi erklærer nå. We're not going to allow accusation to stop us. Vi bare erklærer at vi skal ikke ha noen anklager som skal stoppe oss. We're going to operate at the gate that you've called us to operate at. Vi skal operere ved den porten du har kalt oss til å operere ved. We're going to confront every giant that comes against us. Vi skal ta ut hver kjempe som kommer imot oss. And we're going to rise up and be the people that you need in our generation. Vi skal reise oss opp og bli det folket I vår generasjon. And so Father, we just receive that decree that's over our lives. Så vi mottar den erklæringen som over livet vårt. That we are gatekeepers. At vi dørvoktere. We have been given authority in the name of Jesus. Vi blitt gitt autoritet I navnet Jesus. We are the ecclesia, the church. Vi ecclesia, menigheten. We are the difference makers. Vi den som utgjør en forskjell. And you have made a decree in our generation. Du har gitt en erklæring I denne tiden. You're rebuilding the righteous foundations. Du bygger opp de rettferdige fundamentet. And you are rebuilding your church, the temple. Og du ønsker å bygge opp din menighet. And you are bringing a revival and a reformation into our land. Du bringer vekkelse og reformasjon inn I nasjonen. And so we agree with your heart and with your decree. Så vi bare sier oss enige med ditt hjerte og din erklæring. I'm just going to finish here this morning. Skal bare avslutte her på morgen I dag. Just lift up your hands a little higher because bare løft opp hendene enda høyere. There's an open door. For hvis en åpen dør. For a great and effectual work. For effektivt arbeid. But there are adversaries. Men at det motstandere. There are giants at your gate. Det kjemper ved din port. And the enemy will do whatever he can to try to stop what's taking place. Og fienden ønsker å gjøre hva som helst for å stoppe det som skjer. But God has made a decree like Cyrus did. Men Gud har gitt en erklæring som, på samme måte som Cyrus gjorde. It's time for my people to come into liberty and freedom. Det på tide at mitt folk kommer ut I frihet. I'm authorizing my church to rise up and rebuild the righteous foundation. Jeg autoritet til mitt folk til å bygge opp den rettferdige grunnvollen. Rebuild the walls. Bygge opp murene. Rebuild the temple. Og bygge opp igjen tempelet. Take your land back. Ta ditt land tilbake.
And the Lord is empowering us to do this work. Og Gud gir oss kraft, autoritet til å gjøre dette arbeidet. But he wants us to know there is a resistance we have to face. Men han vil at vi skal vite at det en motstand. But I want you to know the good news is this. Jeg vil at du skal vite at den gode nyheten dette. Despite all the anger of the enemy. Despite all the false accusations of hell. Og de falske anklagene fra helvete. Despite every mocking spirit. På tross av hver hånende ånd. And every assignment to create confusion. Og hvert oppdrag av det å skape forvirring. The people of God rose up and built the wall. Så reiste folket seg opp og de gjenbygget murene. They filled in the gaps. De fylte igjen sprekkene. They put a sword in one hand and a building tool in the other. De hadde et sverd i den ene og noen mureskjei i den andre. And they built and finished it according to the prophesying of the prophets. Og de fullførte det på profetordet som kom. God, we are living in significant times. Gud, vi lever I en betydningsfull tid. And we are going to fulfill your will. Og vi skal oppfylle din vilje. Let your kingdom come. La ditt rike komme. Let your will be done. La din vilje skje. In Norway. I Norge. We are the people that will see it in our generation. Vi folket som vil se det I vår generasjon. Give one more shout to the King of Glory. Ja, til rop til Herrens Herre. Hallelujah! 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 Yes! Hallelujah! Amen. I don't know Amen. If we're taking a break or if we're going into the next. Skal vi ta en pause, eller? Yes, a break. All right, a break. Hallelujah. 10 minutes pause. Turn to somebody and say it's time to break through. Hallelujah. Snu deg til en og si at det tid å bryte seg fri.